Ja, startar vi då. Hallå! Men jag tänkte pausa igen, Anders. Nej va. Men detta var det som var bak dörra. Ja. Jag är så skitsynbar. Jag har spilt i 1,5 timme. Jag är allerede trött. Bra jobba. Jeg har tatt en 3 timer stekk. Jeg skjønner ikke hvordan jeg klarer å klage så mye. Jeg er nordmann. Det er heller, ja. Ja, han er dev. Men nå... Eugene! Jeg vet ikke om han snur den. Those jeans. Ja! Oi, bitterkort. Ja. Tilknytning, spark. Ok. Ja. Ser ut som en idiot egentlig. Så det så. Hadde jeg ikke husket hva den forbannet filmen het. Hva er den der referansen på? Aaaaah! Hvilken film? Nei, den der filmen, Vestland-filmen, og så... Han som tok den der dårlige hesten, så bare... Du skulle tatt den andre hesten, pappa! Du skulle tatt den andre hesten! Ja. Vel, babyer er det å ta i da, men nei. Ja. Han der ser som Narkes, da. Ja, der er han. Snakker han så da. Det var jo 1000 ganger mer interessant enn den forrige. Wow! Den generatoren var for én lampe! Tenk om man virkelig en generator for én lampe! Ja, nei da. En lampe! En motherfuckings lampe! Den er fin den da. Skal du bare stitte på telefonen? Nei, på denne pistolen? Nei. Gjør det da. Rekyl? Ja. Kan du gjøre mye med den her? Sett på en kompensator. Ok. Det er sånn som kanskje... som... gjør det mer stille. Ja. Ja, selvfølgelig vil det funke! Åh, det er så fint. Legg til et magasin. Skade. Kikker-kikk, da. Ja, det ligger fortsatt en kule der som du kan bruke. Ja, hvor blir det av alle de kulene? Bare... bort med dem. Ja, det er sånn... Er det zombie-apokalypse? De kulene er gull verdt, men du hiver dem av gårde. Skal jeg bare hive alle sammen? Nei, nå er det tomt i magasinet. Nå er det tomt i magasinet. Det er hivevekk så mye at det er tomt. Ah, nei, det får ikke en. Hæ? Det får ikke en, nei. Nei. Jo. Nei. Jo. Kan du se det? Jeg kan ikke høre det engang. Synes du det. Ok. Lykke til med det. Ja. Oi da. Det ble verdt. Men en generator for én lampe. Ja, se, masse skudd ble borte.
Say what? Sprøyl! Nei, vent, der er det en palle, to paller på bøker. Hvor da? Nei, den senga der. Gå litt sånn, se fra, mer fra bånd. Jeg ber deg om å komme hjem. Ildfluene vil redde verden. Jeg synes vi skal la dem gjøre det. La dem gå etter militære, politikerne. La dem utvikle en vaksine. Kanskje vi lever lenge nok til å se fantasiene deres gå i oppfyllelse. Inntil da må jeg sette datteren vår først. Ok, sette. Ildfluene klarer seg fint uten deg. Det gjør ikke datteren din. Hun spør stadig når du kommer hjem. Jeg kan ikke lyve for henne lenger. Ja, ok. Ok. Det er jo artig. Hva er det på alle bak siden da? Nei, bildet. Ja, hallo. Hallo. Hvis du ser på den senga der, så er det paller og bøker. Ja. Crap, i sengen. Men det funker. Hvorfor blir det plutselig sånn brrrr? Er det dårlig gulv hvis man kan se rett det? Hva heter? Varme på det også, tydeligvis. Skal bare hoppe oppå, kanskje? For det er fullt. Molotoven? Bang, bang! Ja. Nei, ok. Molotoven? Skal brenne, hør du? Hør du brenne. Ja. Vent litt. Kipling det kom opp en sånn rød greie. Er det liksom for å vise at man ikke kan kaste det, fordi da blir du skadet? Vet ikke jeg. Nei, ikke det. Åh, se på den! Åh, dette er fin! Journal, ja. Ja. Ny journal. Journal. Det er en giraff her. Dina spør... Ja, den ja. Hadde Eugene kontakt med andre ildfluer? Hørte han med meg og Joel? Nei, han ville ha sagt noe. Fin giraff. Oi. Du er flink til å tegne deg, Eli. Det er også barnbøkker, tegneserier. Ja. Man kan ikke riste kontrolleren for å holde liv i kontrolleren, eller lyset da. Det er litt sånn fint. Nei, jeg så du gjorde noe i starten. Ja. Lys. Hei, jeg vet ikke. Gå ned og sjekk. Ja. Ok. Nå er det skyldig at han skal ha det. Nei. Oh! Weed! Weed eller noe, ja. Eller, ja, så er det... Weed, ja. Det er gress! Weed. Tobak. Det er gress. Åh, hva er det her? Masse gress og joints. Ta en joint da. Nei, ikke gjør det. Nei da. Det blir noe hekt og så tok man aldri. Ja. De sier sånn... Nei! De sier sånn, det er gress. Går egentlig plenen tom, eller sånn da. Kommer du knuse nå? Kommer du knuse nå? Just av oss. Nei, eller noe. Du kunne ha gjort det litt annet sted. Kunne du slått den i bord eller noe da? Tviler på deg. Så den blir hekta, ja. Gå i det. Sippeløtter. Jeg har så mye lyst på sippeløtter. Nei, ikke smoke den. Jeg har lyst på sykkoløkker. Jeg har lyst på sykkoløkker. Bare blir det kult. Sykkoløkker? Hva da? Sykkoløkker, sånn løkker.
Nei, ikke ta den, ikke ta den. Ikke ta. Poenget var at dere skulle glemme det. Nettopp! Ja! Ja. Så, shut the front door! Det var veldig dårlig, og det ble ganske feil, ellers kan du si at det var veldig bra, og så blir det rart. Litt rart. Ok. Nei! Og så blir det sykt! Jeg ser jo den Deadpool-tegningen ja, med hennes. Ja, og se på den veggen. Herregud, det var alt for i bass. Har du sett den veggen der? Ja, ikke sant? Den lille prikken der? Ja, akkurat den der bitte lille delen på veggen der. Ja. Den der finne linja. Jeg tror bare det er et utstå. Ja. Eller, nei, det er ikke det. Nei, det er ikke det. Jeg ser du på lista der på, så kan det være sånn. Ja, det er de der spikerne. Ja, spikere. Å, oh, litt tilbake. Å, oh, ja, nå er vi der, ja. Okay, da er vi da, ok. Ok, nei, løper. Løper, ja. En eller flere? Ja, en eller flere. Kjøp en grin. Kjøp en grin. Vær 20. Inn i bilen. Inn i bilen. Kunne du bare ikke gjort det der? Jeg synes ikke det er over. Du har lov til å sitte med en kjønn. Løp! Wow! Wow, det der er mange. Løp, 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 løp! Å, herregud! Ikke se tilbake. Herregud. Jeg hører dem bak oss. Å, herregud, det er mange! Løp, løp, løp! Det kom enda flere! Herregud, jeg stopper ikke for å se tilbake. Å, nei, det kommer flere! Jeg stopper ikke for å se tilbake, ass. Hva er det bak deg? Nei! Jo, gjør det da! Jeg kommer til å dø. Bare gjør det! Jeg tror... Nei! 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 Fytte rakkeren! Nei! Oi da, ok. Løp! Åh, det er mange! Løp, løp, løp! Kan det ikke bare være dypt vann et sted? Det er så mange! Åh, herregud! Åh, herregud, det er mange! Åh, herregud! Så sykt mange! Wow! Hører du den der trommelen? Hvor? Wow! Jeg er død, jeg så død. Nei, ok, hvor i satan er det meningen at jeg skal gå inn? Her? Nei, jeg er død. Jeg tror det var over der, forresten. Det var helt sykt mange! Stor, ja, det er helt sykt morsomt også, at du bare går et sted og snur, og så går du rundt og tegner, så er det bare 1 million av dem. Da kan du skippe dette her, eller? Ja. Løp! Kan dere sånn at du slutter å skype? Ja, det er over der.
Jeg må så kjappa på, raska på, bare. Oi, da. Å nei, der flere, jeg kommer vekk. Nei, hvor? Jeg må gå vekk. Nei, men må. Hvor? Hvor? Nei, den dør der, rett på siden av. Bak, bak, der. Du. Nei, ja. Åh, oh, det var så vidt. Opp, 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 opp. Jeg vet ikke. Hvorfor er det så mange? Åh, oh, herri. Det er mye verre. Åh! Oh! Wow. Løp! Det er mye verre nå som jeg har sagt. Fordi nå kommer det så mye. Åh, oh, herri. Hæ? Nei! Herregud! Wow. Ja, gå raske, da! Det er sykt mange! Gå bort! Gå bort! Gå bort! Gå bort! Oi, da! Au! Joel! Det er Joel! Det er han! Det er Tommy! Joel, det er Tommy! Gjennom her, ja, jeg går, vent litt. Oi da, ja. Takk for det som ble høyt og fint, da. Høyt på seg ut. Så lø. Åh! Yeah! Nå var det. Ikke stopp. Bang! Wang! Hvor stikker du bare klare? Hm? Hvor stikker du bare klare? Jeg tror det beste du gjør når jeg har vært død. Nei, han trenger det. Er det? Da. Jeg må ha den, så. Den er bare to stykker, men det er bedre enn ingenting. Er det god? Funker generatoren med sånn at du kan stikke de der i vognene? Kanskje? Ja, det er i det været der som er veldig bra. Og der, da? Hæ? Ja, denne grad der? Hele den grad der, ja? Ok. Ja. Jeg ser den, ja. Det er jo nok i gulvet, så jeg takker ikke mot meg. Ja. Hva? Å, det er vekk. Boom. Ah! Det ligger over dreppen. Ja. Oi da, satan. Nei, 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 nei! She's dead! Men, sier du... Det er farlig å slå klikkere. Ja, ja. Herregud. De klikker. Nei, nei. Nei! Gå vekk med deg. Boing! Ja, ja. Du skyter Joel! Ja, du er Joel, ja. Faen. Klikker! Hvor da? Klikker! Hvor? Der. Gå vekk! Gå vekk! Det var nærmere. Han støyte av armen. Ja, men... Det er ikke så lett, ok? Nei, men kikk veldig på en bryster, for bryster er det viktige greiene. Magen, der skyter du bare gjennom en magefiskene, ikke? Å, nei, er du... Nei... Jeg har ikke... Jeg har ikke... Jeg kunne ikke engang helbred... Du skal lukke og ta med denne gangen? Kanskje? Jeg vet ikke. Nei. Nei.
Nei, jeg må hile! Men har du sett på noen andre spilt av spillet? Eller har du bare holdt deg helt unna? Ikke så veldig mye. Nei. Så vidt det var nå. Ja. Oi! Kåpen! Hva er så jævlig flot? Nei, jeg har ikke noe mulig! Hvorfor skal dette være så jævlig og umulig? Du putter på alt vanskelig. Skal jeg bare skru deg ned da, kanskje? Nei. Vet du hva, jeg må treffe hodet der. Du har kommet så langt. Du skal ikke få deg opp ut av hodet. Nei! Stopp! Firkant! Det heter firkant! Ja da! Du bare slår ut ut da. Nei, du gjør meg da, Emma. Det er bare kukkul. Åh, det er en sånn jeg slår åpen. Takk Gud. Nei, takk stille. Ja, takk stille da. Herregud. Takk Iron Jesus. Random number guys. Au. Løp. Hvorfor kan jeg ikke skar? Nei, jo. Nei. Ikke mulig. Ferdig. Det går ikke. Det er en taco. Det går ikke. Nei. Det går ikke. Nei. Der, ja. Det er ikke mulig! Man må fokusere på å drepe kreka i stedet for å bare bytte den greia. Skatt! Nå har du blitt mobba over, du blir dyktet til en side, og så blir du dyktet til en annen zombie. Ja. Så dyttet han på deg. Vet du hva, Anders? Så holder du. Så du gjør det lettere. Ja. For nå har vi prøvd alt for mange ganger. Hva skal jeg skadde? Den putter vi på, jeg tror vi fikk feil. Lett. Eller. Så, sånn. Ja. Og starter helt fra der. Ja, men det gjør jo ikke meg nå, da er vi flyttet her nå. Men vi kjøper det ikke rett og slett. Ja. Det visste jo at jeg ikke gjør noe, heller. Gå, vekk! Ja, men så slutt å gå! Wow. Here, you and me off! Hey, girl! Hello. Yeah, you are. Push it up under the car! Men, ikke sånn å hilse for hverandre, da. Ja. Jeg husker det, var det sånn, ja, jeg har prøvd å drepe oss, men... Stopp og bare, hei du, jeg tror det. Bang! Oi, da! Ja. Skulle du ikke bare gjort det første slaget, da? Herregud. Klikker!
Motherfucker. Jeg skjønner rett i sengen her. Ja, men det er umulig å holde fokus på alt som skjer. Det skjer så mye! Skytte. Ja, da. Skytte. Ja, skytte. Ja, ja, fire skudd. Å, der ble det han. Takk, Gud. Han har en shotgun brukt han, da. Herregud. Skal bare ha den ekvipa. Nei. Skudd. Løp! Nei. Get up there! Let's go! Åja, det er driter Joe. En vei om hun er snill, vet om hun er snill. Bare gå ut ifra. Vi så hvordan det var mange. Bare gå ut ifra deg. Ja, jeg skulle ikke si at det var kommet til å holde dem, men jeg får blå dem litt bedre enn jeg klarer ikke det. Ok, nå skal vi. Se på denne pistolen. We got Bill Gates in the door! Hvorfor har du en kniv? Var ikke det bitt da? Nei, det var på bein eller noe, tror jeg. Nei, det var der, ja. Hva gjør det at den er lettere på noe her? Exactly. What if they need help? Okay, I'll hit this.
Den faller noe her. Playstationen er bråker en del. Den bråker en del i forhold til Xboxen. Ja, det gjør den, men ikke like mye som den kan bråke. Nei, den kan bråke mye mer. Den kan liksom lage noe der... Nei, den må ha laget høyere av den der, altså. Det... Å, herregud, det er... Åh, det var god vass, da. Det er alt for høyt. Nei, spreng jo. Spreng jo. Nei, vel. Får du vel 10 minutter, da? Jeg skal ikke stoppe deg, jeg. Jeg har allerede det. Bare jobba. Ja, men det har jeg alltid hatt. Det er jo mer enn jeg synes du med, da. Og så er det litt fint å bare flette ned, da. Det er det ikke bare målet på i trynet. Hva det betyr? Nei, det noen, hva noen her. Hvis du noen sykker strammer noen, så er den her helt til oss. Ok. Er den? Eller hva? Nei, jeg gjør sånn her. Sånn at du kroker det. Ja. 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 Hva skjer? Oi da! Hva skjer? Nei, hva skjer med Tommy? Det er det han heter, ikke sant? Nei, gå da! Hva er det? Tommy! Oi! Hva er det du skriver? Hva er det stille med, da? Fireflies? Hva? Hva var det du sa? Blablabla, his leg. Blablabla, his leg, sa han. Sa hun. Nei. Hvordan skal han ikke ta og røre seg? Han skal gjøre en torturere han, basically. Åja, de stopper blødene. Au! Skal du spille golf? Skal jeg golfkølle for å få av beinet? Altså, øks kunne fungert. Men ja. Det beinet her skjøyt jo de, da. Hæ? Ne! Ja. Men... Joel! Joel! Tommy! Ja. Damn,
er noe av Manson. Som vi henter om det sølmer også. Mhm. Det der er Manson. Ja. En hest står ikke stille her. Hvorfor sender de egentlig bare ut til noen som er bedre, altså noen mindre viktige holdt på sin da? Barnesoldater. Nei, men jeg mener ikke hun her da, jeg mener Joel og Tommy. Fordi Tommy er jo for sånn et fjerdesjefen, ikke sant? Ja, men, ja, og han... Oi da. Joel er jo ganske sånn... Hun døde av det, ja. Men Joel er jo ganske sånn brukt da, tydeligvis. Men Joel er ganske brukt da. Ja. Oi! Ja. Jo, jeg vet ikke. Ikke kan gå der? Kanskje? Nå går jeg eller noe. Prøver du noe. Ja. Der er det jo, tror du ikke. Mhm? Du døde ikke der. Der kan du oppover. Mhm? Ja. Skulle du oppover der? Nei, ok. Hvordan? Der, ja, greit. Ja, greit. Ut, skrik så mye. Det er jo ikke infisert her. Det er mer idioter. Ja, hvis du gidder. Det er jo beskjed nå. Er det ikke det der? Oi, de har skrikt mye, ass. Har de det? Hvordan? Ja, og så er jeg ikke med. Over peisen. Selvfølgelig over peisen. Nei, det er der, ja. To stykker. Oi da. Sovepost. Nei, da er det Manson, og du skal være i sovepost. Det er sikkert tusenvis av soverom. Smertefull stønning, ja. Okay. Det er sikkert tusenvis av soverom, men den skal absolutt være i et sovepost. Nei, jeg er i sovepost. Ja. Og ned i en kjeller, selvfølgelig. Smerteskrik. Å herregud, han er så bitt levende. Nei! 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 Tommy, han! Au! Au! Jeg er så spalt! Han må gå opp, Fylla. Ja. Nei, nei, ikke gjør det, ikke gjør det. Nei. Nei, ikke slå seg alt, ikke slå den. Nei, ikke gjør det. Se at du er glad i den i hvert fall, da. Ja, jeg skjønner det, og jeg har ikke lyst til å få tinnitus. Nei! Ikke Joel! Takk! Går du etter den? Ja. Se når du dør. Ikke Joel! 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 Hvorfor i alle dager skulle du drepe Joel? Hvorfor... Ah! De sparket hun i trynet. Ja. Hun er så mye til å grie, hun er sånn grein og alt der. Ja. Det er en gulig å takke på det. Det er en veldig greie. Ja, men hva med Joel? Joel! Joel. Og det siste de gjorde var å krangle. Mm? Det siste de gjorde var å krangle.
Gulrot. Det smaker liksom ikke sølve. Mm. Det smaker ikke som jeg. Er det Tommy? Det er Tommy. Tommy som ble smekket i trynet? Ja. Hm? Tommy ikke som ble kniv. Smekket? Det var en pistol. Ja. Med disse magasinene. Ja, sånn ja. Jeg trodde han var så dabbe. Ja. Hører du musikken? Jeg tror det den der gitarstrangen til Joe. Hmm? Hører du den der gitarbrunnen i bakgrunnen? Ja. Jeg tror det den samme som Joe spilte. Ja, det kan du da. Noe av det da. Veldig fin base. Hmm. Og blomster som sikkert har plass. Ja, nå. Åja, gitaren. Ja, det var jo hennes hus. Det var jo hennes hus. Tok en hest og bare, nei, ingen. Hmm? Tok en hest og bare, nei, ingen skal bare slitt. Nei.
Det er bedre hvis du har den på bakhøret. Ja. Sånn som du hører før. Det er helt sånn, rett arm opp. Ja. Du drar, jeg drar. Mange biler da, men jeg tyder på at noen der er med en trygg bil snart da. Ja. Når de står ute, jeg håper de i hvert fall tatt med sånn frostvesk oppe. Hvis de ikke har gjort det, åh. Det er så mange blomster der. Ja. Alle steder å ha blomster. Og med gravplassene. Og der. Der da, vi skal hylle huset. Du vet, dørhåndtaket, og så vrir du. Eller har du glemt hvordan du gjør det? Ja. Og faktisk ikke et rot. Han bor alene, og det er ikke et fullstendig rot. Han har TV-en også. Ja. Alle har fått med TV. Dassen er, hvorfor har han alle dører åpne? Litt rart. Jeg tror det er åpen løsning. Men da, til dassen. Den kom. Oi. Oi, den var jo fin da. Har du peil noe der? Kanskje, jeg vet ikke. Den var veldig stor egentlig. Ja, men det der er vel egentlig arven hennes, så hun kan enten flytte inn i det huset. For det synes jeg ikke er så videre. Eller så kan man bare ta alt som blir. Nei, vet du, nei. Kanskje hun kopierte koppen, og ikke motsatt. Ja. Tror du det er på sånn der rolle han satt i koppen hennes, og så kopierte han det på... Nei, i boka hennes, og så tok... Ja, ja, det hadde vært egentlig bare... Kanskje hun da lagde den... Det hadde vært finere det, ja. Ja. Eller, ja. Som gav. To etasjer? Ja. Herlighet, Ellie, flytt inn der i stedet. Det var gitaren. Gitaren. Var ikke den... Å, han skulle lage en ny igjen. Og... Hæ? Alle loven der. Alle... Arge. Ja. Alle. Hei, se på den skulpturen der. Ja, den da. Den var kjempefin. Ja, det er jo kjempefint her. Ja. Han har et bad. To bad? Eller, han har jo bad med bedrier. Han har to stykker. Ja. Tre! Oi. Jakke? Walking-closet. Åh, det er den fine jakken. Åh, det er klassisk jakken. Den så ekstremt stiv ut. Men skinnjakka så ikke stiv ut. Nei. Det ser ut som at det er frostig fast, liksom. Ja. Det er Ola-jakken, men det ser så stiv ut. Ola-jakken min er ikke sånn. Ola-jakken min har rett armer, ikke masse krøller. Ja. Det har jo ikke vært strykt på en stund nå. Nei, altså, men fortsatt. Og bildet. Å, det er det bildet. Men den der Ola-jakken min har jo aldri blitt strykt. Fordi jeg var den første som åpnet Ola-jakken. Hest. Hest er best. Rør seg hva. Hvor lenge skal du? Se på baksiden. Det er ikke mulig. Ja, sett den ned da. Kiv den ut av vinduet!
Oi, der er en annen bil der. Her er sovrummet, ja. Og en eske. En eske. Hei, Eli. Hvis du ser dette, så er det dev. Klokke. Som er skutt to ganger. Ja. Hei. Oi. Oi, ja, det er klokka han fikk av datter, da. Ja. Den tviler jeg på funker. Så den er skutt. Jeg tror det faktisk bare hullet i glasset. Ja, det er den. Ikke lenger inn. Det er en slange eller en vampyr. Ja. Bare, ja. Den tar den. Skal han ta den nå, ja. Ok. Ja, hun sa den skulle hente etter, ja. Åh, det er den stygge revolveren. Den ser ut som at den har laget av ingenting. Men de tok han ikke den med seg? Eller hadde han to stykker? Ja. Jeg tror han hadde to stykker, ja. Nå skal hun hente livet sitt, da. Hester? Hvor da? Over senga. Ja. Ja. Nei. Til på det. Ikke gå ned. Mm. Ikke gå ned, Anders. Jeg tror ikke det er noe mer her. Nei, nå skal jeg stille alt. Oi, og fin bjørn. Mm. Se på skulpturen, altså. Ja, de her, ja. Ulven og grisen og jord. Jeg tror det er utstoppet. Nei, det der er tre utskåringer. Ja, det er sant. For hvis du ser på den benken, se på den benken, se på den benken hans. Hm. Ja, se der. Har bilder av hesten også. Ja, han har laget tre utskåringer av det. Ja. Det er for langt, yes. Hm. Er det mye sandpapir? Ja. Ja, mange gitarer. Veldig glad i gitarer. Heh. Og hester. Ja. Det er klart da, det er fin da. Mm. Mustang-hesten er fin. Mustang-hesten? Ja, du vet at det er det... Mustang-bilen er oppkalt... Ja, da kjører jeg ikke. Ok. Mustang-bilen er oppkalt etter en hest. Ja. En muskel-hest som ikke er i tann. Mm, ja. Ja, det er Joel sin... Nei, det er Tommy. Ja. Er det Maria Casino? Vinglass. Vinglass? Vin. Glass. Ja. Vin. Det tror du vel, nå da. Men der passer det vel ganske greit til å avslutte nå. Ja.